Velkommen til God helg. Vi kommet til 17. søndag I treningstida. Sola skin, og bekken renn forbi like bak meg, klår og frisk. Og vi skal stanse litt ved evangeliet for søndagen. Og hva passer da bedre enn å begynne med å synge «Å, denne kilde»? Kilde en som paradiset den springer frem her like ved min fot og denne strøm fra dine dype kilde I meg tilbake helse, liv og mot min kropp av feber Mine sprukne løper, mitt sang, min klage, min lengsel og min tørst. Og denne strøm fra dine dype brønner, gi meg tilbake helse, liv og mot. Og denne kilde, som paradiset den springer frem her like ved min fot og denne strøm fra dine dype brønner gi meg tilbake helse, liv og mot du la meg drikke mine sprukne lepp Min kropp feber blir løsket av din trøst Og denne strøm fra nådens dype brønne Du min helse og mitt liv, mitt mot Du min kilde, en som Ser jeg deg nå med naglet hånd og fot Og rike strøm fra dine dype brønner Gi meg tilbake helse, liv og mot Evangeliet for 17. søndag I treningstida leser vi fra evangelisten Lukas I det 7. kapitlet. Jesus gav seg I veg til en by som heter Nain. Læresveinene og mye folk var med han. Da han nærmet seg byporten, så vart en død båren til grava. Han var eneste sønnen til mor si, og hun var enke. Mykje folk fra byen var med henne. Da Herren så enka, fikk han inderlig medkjensle med henne og sa, «Gråt ikke!» Han gikk bort til, la handa på båra, Då stansa de som bar. Så sa han, «Du unge mann, jeg sier deg, stå opp!» Då sette den døde seg opp og tog til å tale, og Jesus gav han til mor hans. Då vart alle fylt av ærefrykt, og de lova Gud og sa, En profet har steget fram hos oss, og Gud har gjestet sitt folk.
Dette ordet om han spredde seg i hele Judea og landet omkring. Slik lyder Herrens ord. Jeg står nå rett framfor et plommetre. Dette plommetreet, det har dessverre vært innhentet av sykdom. Nå er det slik at alle tre er i ferd med å visne, eller lau er i ferd med å falle av mot høsten, men det er ikke bare det som er gale med dette treet. Lauet falt av alt for en god stund siden. Det har fått en virussykdom, og det kommer nok ikke til å skyte knopp neste vår. Ja, nokre tre, de mister blad om høsten, men får nye blad om våren. Andre gjør det ikke. Nokre vært innhentet av sykdom, nokre vært innhentet av alderdom, og til sist dør alle tre. Dette er dødens lov. Det er ikke bare tre som er underlagt dødens lov. Det er alt levende. Ja, jeg husker at svigerfar min sa at det er ingenting som er sikrere enn at en dag skal vi dø. Men så er også livsens kraft en sterk realitet i denne verden. Livet kommer at ende igjen og igjen. Løvetannen, han veks opp igjen og opp igjen. Han set massevis av frø som da vært til nye planter. Alt levende har i seg denne livskraften. Men ikke dette treet her. Det kommer nok dessverre ikke til å spire igjen. Og det er jo slik med alt levende, at livet, det har sin grense på individplanet. Plommetre vil det alltid være, kanskje, men ikke dette plommetreet. Løvetann vil alltid overleve, men ikke akkurat denne planten som står her. Og rev vil det alltid være i skogen, men den enkelte dyret har sin tilmålte levetid. Og sammeleis vil mange si, ja, menneske vil det vel alltid være på jorda, men det enkelte menneske eksisterer bare i sin korte avgrensa tid. Det var akkurat dette som ble endret ved Nain. En ung mann ble båren til grava. Hans liv var slutt. Men der de går mot grava, så kommer Jesus i motsatt retning. Gravfølget går i dødens retning, men Jesus han går i livet sin retning. Full av medynk og kjærleik og innleving, sier han. Du unge mann, jeg sier deg, stå opp. Og han som var død, kommer et ende til livet. Dødens lov er ikke lenger enerådende. Dødens lov er ikke lenger absolutt. Jesus opphever dødens lov for denne mannen. Gud har gjesta sitt folk, sa de som så dette, og de
sa det sikkert med triumf i stemma. Gud har gjestet sitt folk. Hurra! Jeg husa, det var en graf her. Jeg hadde en gang ifra i kyrkje, og når vi skulle gå ut av kyrkja med kista, så var det en liten gutt som for der og gikk i midtgangen av kyrkja, og når jeg kom ned så spurte jeg, har du lyst til å gå i lag med meg ut av kyrkja før kista? Ja, det ville han gjerne. Og han tok meg i handa, og vi gikk sammen ut av kyrkja. Han var vel et barnebarn eller noe slikt, tror jeg. Og når vi kom ut av kyrkja og ut på kyrkjegarden, så snur gutten seg, og så ser han dette lange toget som kom etter kista med folk. Det minte han kanskje om 17. mai. I alle fall, så løfter han hendene over hovedet, og så vender seg mot de som kom bak kista, og så sier han, hurra, hurra, hurra! Ja, det var jo litt grann malplassert, vil noen si, men det vil noen som vil si, ja, men dette var jo flott, fordi at når vi går i trua på Jesus mot grava, så skal vi få lov til å sørge, men vi skal også få lov til å si hurra! For dødens lov gjelder ikke lenger absolutt. Og det er jo dette som er sentrumet i vår kristne tro. Jesus har sigret over døden. Han har opphevet dødens lov sin absolutte karakter for de som hører han til. La oss si ja til å følge Jesus i det toget som han går. La oss si ja til livet. Det er en salme som er høvelig å synge på denne søndagen. Døden må vike for Guds rikes krefter. Du som var død er vår Herre i dag. Kristus, du lever og står ved vår side, her hvor vi rammes av jordlivets slag. La oss be Fader vår først. Vår Far i himmelen, lat navnet ditt helgast, lat riket ditt komme, lat viljen din råa på jorda slik som i himmelen. Gjev oss i dag vårt daglige brød, og tilgjev oss vår skuld, slik vi òg tilgjev våre skyldnarar. Og lat oss ikke komme i freisting, men frels oss fra det vonde, for riket er ditt, og makta og æra i all evig. Amen. Döden må vike för Guds rikets krafter. Du som var död är vår Herre i dag. Kristus, du lever och står vid vår sida. Här hvor vi rammes av jordlivets slag. Selv om vi føler oss svake i verden, bærer vi i oss et grunnfestet håp. Livets oppstandelse påskedag morgen, undere skjedde på ny. I vår dåp. Livet og døden, ja, alt er forvandlet. Dåpsvannet gjenspeiler regnbuens pakt. Troen er gitt.
Mørkets rike skal seire. Mørket som binder oss mister sin makt. Løftet står fast når vår fremtid er truet. Ingen skal rive oss ut av Guds hånd. En gang skal Gud få sin skapning tilbake. Verden blir frigjort fra fiendens bånd. Døden må vike for Guds rikets krefter. Livet gjemt i et jorddekket frø. Se i oppstandelsens tegn skal vi leve. Se i oppstandelsens lys skal vi dø. Da vil jeg ønske alle en rettelig god søndag. Og la oss denne søndagen gå i livsens tog. Den vandringen med Jesus som fører til livet. Og den vandringen, den har sine stasjoner. Den er innom kyrkja, det er innom bedehuset, den er innom staden der Guds folk samles. Og så sier jeg, gå i fred, tjen Herren med glede. Herren velsigne deg og vare deg. Herren la sitt åsyn lyse over deg og være deg nådig. Herren lyfte sitt åsyn på deg og gjeve deg sin fred.